Hei, og velkommen til en ny episode med Fluefiskesjøen. Denne gangen så har jeg tatt turen over på andre siden av fjorden. For meg så blir det Moss. Og ja, jeg er på Jeløy. Jeg har hatt lyst til å dra hit i mange, mange år, men det har liksom aldri blitt til det. Helt til jeg plutselig fikk en mail fra Pål Anders og Are, som lurte på... Hei, Eivind, har du lyst til å komme over på og fiske på Jeløy? Vi har to gutter som er aktive sjøørretfiskere og kunne tenkt oss å vise deg litt der da. Så jeg skrev tilbake, ja, gjerne det, og lang historie kort. Jeg pakket jarreisen med mat og fiskeutstyr og reiste da nå på fredagen. Førsteplassen vi skal på nå heter Kiellandsviktangen. Det er mange av dere som har tipset meg, gått inn på Facebook-siden til Fluefiskeren. Her sånn, så har dere tipset meg om plasser jeg burde prøve mens jeg har vært der, og det har vært tusen hjertelig takk til dere. Det setter jeg ufattelig pris på. Det er veldig gøy å få tips om plasser. Når jeg selv har delt veldig mange plasser opp gjennom tiden, så er det veldig kult at dere hjelper meg. Vet du hva? Jeg har fisket med vaskebjørn i størrelse både 4 og 6. Jeg har fisket med kobbebassen. Den har fungert veldig bra. Så jeg tenker det at nå stikker vi ned, så viser jeg dere plassen. Og så gleder jeg meg til å nyte den siste dagen denne helgen på Jeløy. Så la oss dra. Se her da, se her. Sjekk, sjekk, sjekk. Hæ? Og så er det jo sånn der, det er turstier hele veien, så du kan jo gå rundt hele, det er stier overalt her, så det er så lett å komme til. Men det her tenkte jeg vi skulle prøve å begynne da, vet du. Så, jeg har ikke sett på denne bukta mer enn akkurat vært ned og kikket på vindretningen, for jeg var redd det blåste for mye, men det her er jo perfekt. Og det eneste jeg på en måte har kikket på er jo gule sider. Og gått inn og sett om jeg kan se noen steiner, noen rev. Så jeg vet det er noen steiner rett ute her, og så vet jeg ikke helt hvordan bånden er, om det går inn og vader ut her og fisker kanten der ute. Fy søren for en plass. Så jeg tipper den kanten der er en sånn skikkelig sånn marbank, sånn målabakke. Og så har jeg lyst til å prøve der inne. Så jeg tenkte vi skulle bare se om vi gikk an oss og fiske oss bortover sånn. For inni her er det garantert jeg og Jan har sjøret, så skal vi gjøre det eller? Kom da! Se her da! Se på den bukta her da! Sydvendt bukt! Og det jeg synes jeg så når jeg var her, det er at det var noen steiner utover der, men jeg har veldig lyst til å fiske. Det er sånn, når jeg ser på gule sider, så ser jeg det går sånn mørk kant hele veien til den tuppen der nede da. Så jeg vet ikke, der bryter en stein. Jeg aner ikke hvor dypt det er her, så tenkte vi nå bare går vi ned. Og så tenkte jeg vi fisker av den kanten innover sånn. Det er i hvert fall planen min. Jeg ser for meg at sjøretten går der ute, og så kanskje han trøkker litt sånn inn mot den spissen der nede. Så tenkte jeg etter hvert at vi kommer oss ut på tuppen der. For der ute, der har en drive og tatt havabbor. Skal vi gjøre det, eller? Kan vi ikke bare begynne her nede da? Vi går ned på... Ja. Nei, vi går ned på stranda her. Kom da. Nå er det jo på en måte midt på dagen, så jeg har ikke akkurat sånn kjempestore forventninger med å få noe sjøret, men i går, skjønner du, da fikk jeg jo fisk midt på dagen. Død, fy flate. Det er jo sånn deilig hard bunn jo, i hvert fall her. Jeg tenker vi prøver å komme oss litt utover. Og så ser vi om vi kommer oss ut til den kanten, og så fisker vi av kanten bortover. Mens jeg går utover her, vet du, så ser jeg jo det at der, kan dere se det? Jeg vet ikke om dere ser det, men jeg ser ålegress. En liten ålegressbanke. Og for meg da, så forteller de det at da er det sikkert mer ålegress utover her, utover i kanten her. Og i ålegress så har vi veldig, veldig, veldig mye byttedyr.
Så det lover bra. For meg som aldri har fisket her før. Det liksom de klusa jeg ser etter da. Så jeg gleder meg nå til å ta de første kasta. Ålegress, ja. Se her, ja. Vet du hva? Nå tar jeg meg brillene. Også på med polaroidbriller, fordi da ser jeg den kanten mye bedre, og det er mye lettere. Spesielt nå når ikke sola står også. Så er det mye lettere å se, kantene. Det er krystallklart i vannet, så jeg har lagt på en 0,420-fortom. Ganske lang. Og jeg er sikker på, hadde jeg lagt på en kobbebassen inni her, så tenker jeg den hadde gjort susen nå. Litt vann i bøtta. Kom an, vi stikker utover. Der er en stein nå. Du, dere, tenk deg våren her da. Når jeg ser ålegress. En sydvendt bukt. Sjøretten kan fort jage liksom inn og ut på kanten da. Jeg tror vi begynner her. Ta første kastet her. Første kastet. Så blir det bare å fiske nedover langs kanten. Se om det skjer nå. Det er klart kvelden her sånn. Hvis du tenkte deg når det løyer her på kvelden da. Driv og kaste på vak og sånn. Følgefisk. Nei, ta ett kast til, og så flytter vi oss et par meter. To kast. Ett kast rett ut, og ett kast nedover. Så går jeg et par tre meter. Så deilig bånd å gå på. Det er skikkelig hard, fin sand her. Så har dere sikkert tenkt deg hvor mye sandreker det er inni her, da. Fy flate. Så går vi et par meter. Tusler vi bare et par meter lenger ned. Og så tar vi noen nyinkast. Dursken ta. Her må det jo være en sjøørret. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Ikke følge fisk. Og så tar jeg et kast nedover. Nå trekker jeg vaskebjørn rimelig kjapt. For jeg regner med det at fisken som er innpå her nå, den er feit og sprek. Jakter rundt. Vi vil sikkert ha en vaskebjørn som kommer piskende forbi. Jeg er jo ikke kjent, jeg har jo aldri fisket her før. Så nå bruker jeg bare den kunnskapen jeg har. Jeg tenker at den kanten der, der kan det fort være fisk, og så fisker jeg den nedover. Dette er sikkert artig for dere som er herfra, å se hvordan jeg velger å begynne på den plassen her. Som dere sikkert har fisket i mange år. Ok, par kast til. Ta et kast. Rett ut, og så et nedover. Da fortsetter jeg sånn. Så gjerne takk alle dere som har tipset meg om plasser også. Tusen hjertelig takk. Det er veldig gøy å få sånne tips når du har... Noen som jeg som har delt plasser i så mange år. Så kommer jeg på nye plasser, og så er det... Jeg har kokt over av meldinger. Tusen hjertelig takk. Og jeg kommer tilbake. Oi, se her da. Tenk deg børstemark innenpå her på våren da. Å, det må jo være børstemarkbukt. Deluxe. Det er veldig mange som tenker, nei, jeg må finne et sted hvor det ikke blåser så mye. Jeg må finne en bukt som jeg har vind i ryggen. Og, ok, det er veldig behagelig som fluefisker å ha det. Men for fiske, jeg har vel sagt det før også, så liker jeg å oppsøke litt vind. Oppsøke gjerne sted hvor det er litt vind, og så må jeg bare tilpasse meg. Om jeg får kastet kortere, så gjør det ingenting, for fisken opplever jeg, den trekker nærmere land. Da, så jeg tror jeg er et av de beste tipsene jeg kan gi dere. Prøv å oppsøke litt vær og vind, for de litt større fiskene også, de liker gjerne litt sånn der rufsevær. Jeg fikk jo en del sjøørret i går, og da var jeg nede på... Jeg husker ikke hva den bukta heter, men i hvert fall inne i sandbukta der. På sand, på ren sand. Jeg har jo ikke fisket så mye på sand. Tok på en kobbebasse. Knalla ut, sto mot vind, og det blåste. Jeg sto sånn her og kastet bare... Og så kastet jeg en sånn kobbebassen inn mot vind og inn på sanda der og banket på en fin, jeg hadde den på en fin, fin fisk. Den var vel over, ja, sånn kilosfisk, sånn skikkelig blankis. Så sånne bukter som det her, det er en sjøørretfiskers drøm å komme til sånne plasser. Og så klart i vannet. Herregud, det er jo krystallklart. Så... Vi bare fortsetter å fiske nedover. Oi, det er mange store steiner her. Åh, det er hotspots også. Husker jeg fra Fyn når vi gikk og fisket der.
alle de her mørke flekkene. Det var nesten, så du en flekk så fikk du en fisk, vet du. Der var et hogg. Hva var det? Der var den igjen. Hva er det som napper? Kom igjen. Jeg klarer ikke å gjøre tilslag. Jeg har gått og kjent på at kanskje jeg skulle hatt på en kobberbassen. Er fisken litt sånn treig, så bruker den å funke, altså. Nå drar jeg på her. Kult. Der var det en fisk. Da er det sikkert flere her. Da er det bare å finne dem. Nå. Jeg har en følelse. Jeg har en følelse på at vi får en fisk. Ut der. Dra opp lille line. Gjør oss klar. Kontakt med flua. Kom igjen. Vet du hva? Jeg er litt på kobberbassen jeg nå også. Nå har jeg kjent at Eivind skift flue. Eller at de magene som sier sett på en kobberbassen. Sett på en loppe. Jeg gjør det, ass. Vet du hva? Jeg setter på kobberbassen. Her er en... den fikk jeg fisk på i går. Den skal jeg ha på i dag også. Kobberbassen. Nå fisker jeg kobberbassen litt som jeg gjør med vaskebjørn størrelse 6. Da er det kanskje litt kortere drag. Litt sånn tung. Litt mer sånn loppe... Litt aggressivt. Prøver meg litt fram selvfølgelig, men... Jeg har fortsatt stopp. Det er viktig med stoppen også. Man kaster sånn som dette. Kanskje det er lurt å ta et kast nedover, og så heller ut. Gå bort, nedover og ut. Kanskje det er lurt. Tror jeg er tingen. Så tar vi et kast nedover først. Må jeg følge planen min da. Nedover der først. Før vi går der. Så tar vi et ut der etterpå. Der sitter den! En skikkelig sjøørret! Oi! Se på den! Og den gikk i tok i sporet! Den tok i sporet! Dæven på kobberbassen! Oi! Vet du hva? Den her har jeg faktisk satt på snella, for den her... Det er en gromfisk! Det er en gromfisk! Kom igjen, Eivind! Yes! Nei! Så dere den? Det var en 1,5 kilos! Filler nå, altså! Så kjipt! Og så... Opptur og nedtur med en gang. Sånn som han tok da. Stanga bare... Og så bare... Boom. Og så når det begynner å stramme opp, så kjenner du at det... Oi! Nå, dette er ikke noe småfisk. Og det der, det var en skikkelig fisk. Jeg skjelver. Det er ikke rart jeg skjelver. Jeg har ikke fått noe sånn skikkelig stor ørret på lenge. Det er klart, da blir den jo helt ødelagt. Du, til våren... Til våren, når loppen er i gang, da skal vi i den bukta her. Oh yes, da skal vi ha loppe. Lopporama skal vi ha inni her da. Fy flate, dette er loppebukta si, ass. Se der nede, ser du det? Der er en sånn liten mørk tarm som går innover. Der skal vi kaste. Inn der. Det blir de siste kastene, altså, før vi stikker oppover. Nå kommer kastet. Nedover først. Kom igjen da. Det må jo være en sjøørret inni her. Kom igjen. Se så giftig ut. Det må jo være noen ørret der som driver og gnager på noen lopper og noen greier her da. Der skal jeg ha noen... Der tok den! En liten en! Det var jo ikke akkurat den store en, men det betyr jo ikke at det ikke er større her. 19 sjøørret.
Kom her, ut i møret. Kobbebassen også. Det, vet du hva? Ekte vaskebjørn. Ja, huvudskimpen er ganske tett opp der også, men kobbebassen, det tror jeg må være en av mine topp tre fluer nå. Nei, folkens. Nå er det siste kastet. Og så... siste kastet, og så går vi oppover. Ostepølse. Dette skal bli bra. Nå spiser jeg litt. Og så treffer vi på høyvannet der borte på Alby. Og så der var det fisk i går, som jeg sier, og det, da kan det fort være at det er fisk der igjen. Så da avslutter vi nok turen der, kanskje. Kanskje. Vi ser han. Det er liksom bare en liten tur nedover der. Så nå tar jeg meg noen pølser, og så ses vi ned på Alby. Knallbra. Bodsennep. Masse sennep. Er dette turmat, eller? Ostepølse. Se her da. Det blåser litt mye, folkens. Nå er jo ikke dette her akkurat der han tenkte å være, da, men det her er jo innfartsåret til Bastefosen som er der. Men jeg hadde tenkt å fiske på baksida der, og det... Jeg er redd det blir litt heftig vind, så vi må legge om planen litt, så nå tar jeg også... Det er en plass jeg kunne tenkt meg som er liksom på andre siden, litt sånn rundt hjørnet. Skal vi dra opp dit da? Så da tenker jeg, jeg går inn på kartet mitt. Her har jeg kartet mitt. Sitter jeg her og ser da, vet du, nå har jeg jo tenkt jeg å fiske inni der, tenkte jeg å fiske i Reierbukta. Men jeg er redd, det er veldig mye vind der altså, så nå tenker jeg å kjøre. Vinden står liksom på, jeg vet ikke, den står vel mer i sånn, tenker jeg. Så jeg tenkte å dra opp. Det kan jo være... Du, kanskje vi skulle ha til radioen? Det er ganske heftig der. Ellers så tenker jeg det er en plass som heter Refsnes. Det er også oppe i kroken der, Refsnesbukta. Jeg lurer litt på om vi skal dra til Refsnesbukta. Da tror jeg vi får litt mer le på vind. Sikkert er det jo veldig mange andre plasser å ta om, men jeg har litt sånn der... Den kikket jeg litt på. Du har noe som heter Refsnesrev og sånne ting. Der igjen, der blir det en sånn der, liten sånn gloe inni her sånn. Vi ser om vi kommer oss ned her da, og så går ut og fisker kanten her. Vinden, ja. Jeg tipper at det er mye strøm og sånn, så det sikkert blir en sånn liten sånn der bakevige ting og tang. Her er det noe rev og noe greier. Litt flekket utover der og... Jeg tror vi må gjøre det, folkens, for det er det her. Det funker ikke, altså. Så vi retter nesa den veien. We'll be right back.
Se her, vet du. Nå snakker vi. Jeg har jo ikke vært her før. Men jeg tenkte jeg skulle ta oss og forklare dere litt hva jeg tenker da. Når jeg så på kartet, som dere ser på siden her, eller dere kan jo se nedover der sånn, så så jeg på kartet at der var en del rullesteiner. Rullesteiner. Og så tenkte jeg vindretningen nå. Nå kommer vinden inn her sånn, og så presser det på. Og inni rullestein så er jeg ganske vant med at det er en del tanglopper, en del reker og sånne ting da. Så nå er det på tide å ta seg brillene og få på polaroidbrillene. Da ser man ting med en gang, vet du. Men i hvert fall så ser jeg jo nå når jeg har på brillene at det er sandbånd, ganske mye sandbånd under, men så er det mørkt felt helt innerst her. Og så er det å fiske hele veien bortover og ut til tuppen der ute. Så får vi se om vi rekker å fiske på andre siden da. Og fortsatt, nå kjører jeg vaskebjørn 6-6 også. Skal vi ta noen kast? Jeg har lyst til å begynne helt der nede, ja. Det er litt spennende for meg da, for dere som er kjent her. Jeg vet jo ikke, akkurat den plassen her, jeg vet ingenting om. Det er bare en plass som jeg har sett som ser bra ut. Og da tenker jeg, hvorfor ikke? Det er jo bare å prøve. Da tenkte jeg bare gå ned her, og så kaste skrått ut, og så fiske av kanten bortover hele veien. Det er bra, ja. Kom da, da tar vi første kast da. Nå, Jeløy, sjørøtt. Kan dere få smake på vaskebjørn? Siste kastet her nå, folkens. På båtslippen. Jeg tror jeg har en eller annen feeling. Jeg har en feeling på at vi skal dra til radioen. Og bare håpe ikke vinden er alt for hissig der borte. Men. Vi hiver oss i bilen, og så kjører vi over på radioen. Kom da. Det er litt mye vind. Men jeg har satt på en vaskebjørn størrelse 4. Gått over til 0,26 fortom, litt tjukkere fortom. Det er for at jeg ikke skal få for mye vindknuter og sånt når det er så mye vind. Og så er det litt mer grumstig i vannet, så det spiller ikke noen rolle. Og hvis den gidder å holde ut her nå, fisk av kanten, så kan du fort få stor fisk, altså. Det håper jeg i hvert fall. Vi ser hvor lenge vi holder ut. Nei, vet du hva? Jeg tror vi gir oss, ja. Og jeg virkelig... I dag har vi virkelig fått fiska. På noen flotte plasser her. Det har jo vært rimelig heftig vær da. Og det er klart, været har jo gjort sitt, men det som er kult er at jeg har fått gjort veldig mye research. Og jeg har fått hjelp av dere også. Så vet du hva? Jeg tror vi bare sier takk for denne gang. Og takk til alle dere som har fulgt med på Facebook-vloggen. Det har vært i moro å lage de også. Og til Paul, Anders og Are, tusen hjertelig takk for at dere ville ha meg med på tur. Det er veldig fint altså. Og hvis du ønsker å bli en Patreon-supporter, så vurder om du vil det. Det er bare å gå inn på hjemmesiden min, så kan du lese mer om hva jeg tenker om det da. Så ja,
Nei, vet du hva? Nå pakker jeg snippesken, og så drar jeg til riktig side av fjorden. Vi ses i neste episode av Fluefiskesjøen. Ha det! Filler nå, altså! Jeg mistet den andre I går også. Og så opptur og nedtur med en gang. Pokker skinn og bein.